Det tilfellet det mest naturlig å bruke histogram, tilfelle nummer 2. Her, hvis vi skal lagre data om hvor lang tid elever bruker til skolen, så vil vi få veldig stor variasjon. Det vil være veldig mange forskjellige antall minutter elevene bruker. Når vi har så stor variasjon, akkurat som med høyden til elevene, så det lurt å gruppere dem. Standpunktkarakterer, da har vi mye færre kategorier å velge mellom. Da det 1, 2, 3, 4, 5 eller 6. Og da kan vi bruke stolpediagram. Da kan vi bruke de kategoriene som vi har. Når det gjelder politisk partitilhørighet, så kan vi også bruke stolpediagram, for det et begrenset antall partier. Fødselsåret til elevene ved en skole vil, i hvert fall hvis vi snakker om en ungdomsskole eller videregående, så vil jo ikke de variere så veldig mye heller. De fleste elevene vil være like gamle, selv om det kan være noen som eldre enn de andre. Da skal jeg bare til slutt nå vise dere hvordan et håndtegnet histogram ser ut. Her ser dere at jeg har grensene her. Her var høyden i centimeter 140 til 150, en person. Her ser dere frekvensen da, antall elever som har de forskjellige høydene. Så at jeg setter ikke intervallene sånn som de gjerne kommer frem på i Excel, men jeg setter grensene. Sånn at når vi har nådd 170, så det de som i de 3 stolpene her, som 170 eller lavere. Da det bare å svare på noen spørsmål til slutt om hvordan du synes dette temaet var.